norske albumklassikerserien har vi nå gitt ut 151 CD'er og over 50 LP'er. Nå skal vi se hvor gullet faktisk befinner seg. Nå skal vi altså inn i fjellet i Mo i Rana, hvor det ligger gamle masterteiper på skattejakt. Kjære reisende, vi ankommer nå Oslo Lufthavn. Vi nær sagt inne i det aller helligste. Det her vi har originalmateriale til den norske kulturarven når vi snakker om plater og plateutgivelser. Vi har vel sånn rundt 100 000 masterbånd. Vi kan jo se litt hva vi finner, nær sagt. Herregud. Der er jo lekestue. Her er det så utrolig mye musikkhistorie, live at Kongsjø. Ja, der er den, ja. Første skandinaviske westernfestivalen, Stavanger 1970. Det må jo være et eller annet jeg skal gi ut. Jeg får helt fnatt av dette. Jeg har jo stort sett basert den lista jeg har på ønsker fra folk. Og det er jo det de vet at de vil ha, men det de ikke vet at de vil ha, det er jo det som er spennende. Det kan være at vi har noen bånd her som du kanskje har lyst til å gi ut. Kjenner du den? Gentleman's Agreement. Ketil Stokkan, ja. Og den har ikke vært digitalisert, nei. Den er ikke digitalisert, så den skal vi ta med oss ned, tenker jeg. Så bra. Så ser vi litt på om vi finner noen lydfolk. Dette er hovedstudio? Ja, det er det. Det er her vi har mest utstyr inne i alle fall. Her sitter Jakob og Thomas. Hei, velkommen. Kjente navn. God dag. Hei, trivelig. Hei. Hei. Hallo, hei. Hallo. Morgen, morgen. Skal vi prøve å sette på et bånd på en avspiller? Ja, for her har dere mange forskjellige. Her er det jo kvart og halvtom, ser du det? Ja, det her er kvarttom og halvtom, og så har vi to tom, en tom, og litt forskjellig. Dette er noe vi har delvis bygd opp selv, altså vi har fått en veldig fleksibel maskin der. Vi har ganske god tro på at vi skal klare å spille denne teipen her optimalt nå. Og der har vi laget da med flere avspillingshoder. Vi har tatt ut opptakshodene og søttet i flere avspillingshoder. Og så har vi små brytere så vi kan bytte mellom. Det som vi er litt spent på er jo kanskje hva de her båndene inneholder, men vi tror vel det er Kjetil Stokkan. Ja, den crowdfundes akkurat nå faktisk. Så får vi se om vi kommer i mål med den. Det har vært hyggelig. Da spoler vi tilbake. Teipen kan være byttet om, det kan ha skjedd ting, folk kunne ha skrevet feil, så man må bestandig være kritisk til den informasjonen som er på. Her ser du teknikeren også. Jeg vet ikke om vi kan ty den der. S-E-H. Ketil Stokkan har produsert selv, men jeg vet ikke hvem. Ikke send en melding. Jeg sender den til Ketil, altså. Ok, da blir musikk. Oh, ja. Er det rett? Ja, det er Ketil Stokkan her. Her, svar fra Ketil Stokkan. Skal vi se om han hadde svaret på det? Sverre Henriksen. Ja. Hører dere fysisk på hele plata når dere først gjør det? Setter den på fra start og sånn at med hodetelefoner, eller? Vi har jo det som prinsipp på alt vi digitaliserer. Ja. Og det er mye rart vi digitaliserer. Ja. Vi har lagt en plan for å digitalisere alle magnetbanene. For de magnetbanene som her, de er egentlig trua. Men jeg forstår at dere har hatt en sånn ordentlig sjau på trekspillmusikk her for litt siden. Stemmer ikke det? At dere har liksom digitalisert alt som er av trekspillmusikk. Jeg tenker på det er hyggelig det, men etter to måneder så er det kanskje... Da er det nok. Der fant vi en virkelig entusiast på 78-plate, som vi har trent opp som tekniker. Okay. Og han holder ut. Han har overlevd det. Han gjør det ennå. Det er så gøy. Ja. Så det er en stor fordel å ha litt kobling til det innholdet. Så det du får her, det er jo en ren overføring, der vi ikke gjør noen ting. Vi redigerer ingenting i filene. Det er lange filer, så da kan det tas videre til mastering og utgivelse.
Jeg hører jo nå at dette her er noe som kommer til å selge. Når folk får øynene og øret opp, så vil jeg gjerne ha ut resten av Stokkan og Zoo-katalogen også. Satser på at folk blar opp.